Holder du sånn, ja? Helt riktig. Så gå. Så går du fremover. Så går du fremover. Sånn, ja. Vent litt. Ja. Bare sånn? Ja. Nå svinger du litt. Det var første gangen. Rett ned. Så du bruker skistaven din til å komme deg opp igjen. Kom igjen nå da. Opp igjen. Gi ned første gangen. Så snu. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Så snur du, så går du tilbake. Det er lettere å gå der henne. Det er lettere å gå der henne. Ai, ai, ai. Vente, vente. Så snur du. Snur du. Den veien. Tar du det skiet først? Vent litt. Så tar du det skiet. Sånn, ja. Oi. Det skiet først, rundt. Det skjer. Ja. Sånn, ja. Du skal den veien der. Tilbake? Ja. Tilbake? Ja. Kom igjen nå da. Snu det litt mer på den andre siden. Wow. Du blir jo verdensmester, Jenny. Ja, jeg sa jo det. Det er ikke tid nå. Wow, for en stil, Jenny. Ut med rumpa nå. Oi, nå detter du. Kommer det bil. Nå er inn til siden. Inn til siden. Hvorfor her? Nå kommer bil bak deg. Inn til siden. Sånn, ja. Sånn. Ja. Wow. Det blir jo ålreit det her da. Nå nærmer det at den bilen. Oi, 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 oi. Nei, jeg må lære å stå på beina først, tror jeg. Svinger litt. Sånn, ja. Du blir jo verdensmester, Dini. Du blir verdensmester. Det er bedre å gå langs veien her. Oi. Wow. Kom igjen nå da. Du blir veldig varm, gjør du ikke det? Du begynner å bli varm. Kan jeg gjøre det sånn? Ja, ja, ja. Du kan gjøre akkurat hva du vil. Ikke bra. Kom igjen nå da. Det er varmt. Ja, det skal være varmt. Du blir jo så elegant, vet du, etter hvert.
Huff a meg. Sånn, ja. Nå har du tatt den, vet du. Nei, det gjør den ikke. Den stopper ikke, den. Ja, det bestemmer du. Klarer du snø? Ja, ja, ja. Etter hvert skal du bevege beina dine også, så etter hvert skal du bevege beina dine, så kan du gå fortere. Sånn, ja. Bevege beina dine. Husk på det første gangen, da. Husk på at det er første gangen du går på ski. Du? Til meg. Nå kan du snu. Nå kan du snu. Snu opp der igjen. Sånn, ja. Et ski av gangen. Ikke kryss skia. Ikke kryss skia. Sånn, ja. Det gikk jo greit. Du kan bevege beina dine, så kan du gå. Ikke bare bruke armene dine. Du kan... Ja, sånn, ja. Ja, og så bruker du stavene. Ser du at det er greit å gå på veien her? Kom igjen nå. For en stil, altså. Wow. Ja da. Wow. Wow. Så gå opp til bilen der. Der. Ja. Så sitter jeg. Så kommer de andre også. Wow. Ja, det skal være varmt. Ja, utrolig. Kjempegøy. Det er jo kjempegøy å se på henne, da. Ja, dette må du gjøre hver kveld da. Men nå skal vi gå lang tur, vet du, Dine, som du ville. Inni. Vi skulle gå veldig lang tur, sa du?